Den minner meg jo om min gamle Honda Civic. De runde løktene og looken på han er sånn bak også. Han er jo nesten lik bak sånn er fremme. Jeg synes han var litt tøff. Det er jo litt tøft. Tøff, vil jeg si. En sånn bil som du blir litt glad av å se.